Jeg skeptisk av natur, selv om det ikke vil virke slik ut fra innholdet i denne boken. Som rådgiver og hypnoterapeut har jeg spesialisert meg på adferdsendring som behandling av psykologiske forstyrrelser. En stor del av arbeidet mitt går ut på en kortsiktig kognitiv restrukturering sammen med klientene. Det skjer ved at jeg hjelper dem til å knytte forbindelse mellom tanker og følelser for å fremme en sunn adferd. Vi undersøker i fellesskap meningen, funksjonen og konsekvensene av oppfatningene deres, for jeg tar det som en forutsetning at ingen mentale problemer er innbilte. Tidlig i praksisen min sa jeg nei når folk etter et ønske om å få se på tidligere liv. Det skyldtes at jeg var innstilt på å benytte tradisjonell terapi. Jeg brukte hypnose og andre teknikker for å føre folk tilbake til tidligere alderstrinn i dette livet, for å finne årsakene til plagsomme minner og barndomstraumer. Jeg følte derimot at alle forsøk på å finne frem til et tidligere liv var kjetterske og ikke objektive nok. Min interesse for reinkarnasjon og metafysikk var bare en intellektuell nysgjerrighet, helt til jeg en dag begynte å jobbe med smertelindring hos en ung mann. Klienten klagde over at han hele livet hadde hatt kroniske smerter i høyre side. En av de redskapene vi bruker i hypnoseterapien for å håndtere smerte, går ut på å veilede klienten i å forsterke smerten. Dermed kan han eller hun også lære å dempe smerten og få kontroll. En av de timene da vi holdt på med forsterking av smerten, beskrev mannen det som om han ble stukket med kniv. Jeg gikk på jakt etter opprinnelsen til dette bildet, og avdekket etter hvert hans tidligere liv som soldat i Første verdenskrig. Da ble han drept av en bajonett i Frankrike. Vi klarte til slutt å bli helt kvitt smerten. Med oppmuntring fra klientene begynte jeg å eksperimentere med å føre noen av dem lenger bakover i tid til før de ble født på jorden siste gang. I begynnelsen var jeg bekymret for at de skulle blande inn nåværende behov, oppfatninger og frykt, og dermed innbille seg at de husket ting. Men det tok ikke lang tid før jeg innså at våre dyptliggende minner består av en rekke tidligere opplevelser som er for virkelige og sammenhengende til at vi kan se bort fra dem. Jeg forsto hvilken terapeutisk verdi som lå i forbindelsen mellom de kroppene og de hendelsene vi hadde i våre tidligere liv og den vi er i dag. Så snublet jeg over en oppdagelse av enorme proporsjoner. Jeg fant ut at det var mulig å se inn i den åndelige verden gjennom en hypnotisert persons indre øyne. Vedkommende ble i stand til å fortelle meg om livet mellom livene på jorden. Det eksempelet som åpnet døren til den åndelige verden for meg, gjaldt en middelaldrende kvinne som var uvanlig mottakelig for hypnose. Hun hadde fortalt meg om følelsen av ensomhet og isolasjon i det ømfintlige stadiet der personen er ferdig med å gå gjennom minnene om sitt seneste tidligere liv. Dette uvanlige mennesket gled inn i den høyeste tilstanden av endret bevissthet nesten av seg selv. Uten at jeg var klar over at jeg hadde gitt en altfor kort kommando for denne handlingen, foreslo jeg at hun skulle gå til årsaken for at hun nå var blitt alene. I samme øyeblikk brukte jeg uforvarende et av de utløsende ordene for å få frem åndelige minner. Jeg spurte også om hun hadde en bestemt gruppe av venner som hun savnet. Plutselig begynte klienten å gråte. Da jeg ba henne om å fortelle hva som var så trist, brast det ut av henne. Jeg savner noen venner fra gruppen min, og det er derfor jeg er så ensom på jorden. Jeg ble forvirret og spurte henne videre om hvor denne vennegruppen egentlig befant seg. «Her, i mitt permanente hjem», svarte hun enkelt, «og jeg betrakter alle sammen akkurat nå.»